alltid. Vi har en liten hemmelighet i Berenberg. Og det det at vi har faktisk en av de beste korene på internasjonalt nivå i Norge innen tynnermiljøet. Det finnes en egen nisje for litt løsemiddelskadde folk som gjerne har sett sine beste dager og lukter på det meste. Der vi har et alternativt tilbud om litt korsang. Og vi har faktisk i dag fått flydd ut den pensjonistgjengen vår fra Berenberg. Og jeg må si for meg, så øvde meg i dag, det var rørende, og det var tårevått, og det var mange fine stunder, det må jeg si. De kommer jo rett ifra VM i løsemiddelkorsang i Murmansk, der de topper hele driten, som jeg sa. Og vi er i hvert fall veldig stolt over å ha de her. De kaller seg Kor i helvete, kaller de seg. For å si det sånn, så fokuset er vel ikke lengre på HMS. Altså det toget har gått, for å si det sånn. Det er vel en grunn til de ikke er her ute lenger. Men de er engasjerte. Og jeg tror vi skal øyeblikk begynne, for at vi vil ha de ombord her på kortest mulig tid. Vi må få de vekk, for at vi har statistikker litt sånn å passe på. Men sangen vi skal synge, og få hjelp av dette her Kor i helvete, det er en sang som ble skrevet for tid tilbake igjen siden. Det er en stakkars arbeider her ute i Nordsjøen som kom i klinsj med en plattformsjef, som det ofte gjør. Ja. men ja. Forfatteren er faktisk en annen norsk, han som har laget sangen, han er også med i Tynnerkor, han heter Bjørn Eidsvåg, som har laget melodien. Han er veldig aktiv der. Så jeg vil at vi skal gi en varm applaus for Tynnerkoret, Kor i helvete til Berenberg. Ta vel imot dem. Det bruker litt tid, vi må bare finne fram. Vi må bare finne fram. Yes. Nå er det på Stadfjord B. Ja. Sånn. Det får ha litt tålmodighet med dem, men de gjør så godt de kan. Nå skal vi synge den som vi øvde på før i dag. Ja. Skal vi prøve å konsentrere oss? Nei, det er ikke så lett, men vi gjør et forsøk. Du sitter der og sier ingenting. Jeg skar meg bare litt, og det var min egen fing. Og hvis du ikke ler snart, så blir jeg fortvilet. Og hva kan jeg gjøre for å få deg til å smile? Kom an, koret. Jo, hvis jeg sperrer på hver en plass, jeg fyller ut en sjå og avstand når jeg går på dass. Jeg skal gi deg alt du vil ha. Vil du da bli glad? Vil du da bli glad? Og hvis jeg lover å være snill, jeg skal gjøre alt jeg kan og akkurat det du vil. Hvis jeg gleder vinner klokka 7, vil du like meg du, for du får nye tro. Du sitter der og rister på hodet ditt. Blør jo bare litt opp på hodet mitt. Ingenting som en 15-20 sting kan fikse. Og hvorfor sitter du der og sier du er så tapper? Så kom an, koret. Jo, hvis jeg svinger på hver en plass, jeg fyller ut en sjå og avstand når jeg går på dass. Hvis jeg gir deg alt du vil ha, vil du da bli glad? Vil du da bli glad? Og hvis jeg lover å være snill, jeg skal gjøre alt jeg kan og akkurat det du vil. Jeg skal levere inn til klokka 7. Vil du like meg du, for du
så lett å forklare når tenner også borte. Men jeg synes du kan erstatte min ødelagte skjorte. Kom an, kom an. Jo, hvis jeg sperrer på hver en plass, jeg fyller ut en sjahår avstand når jeg går på dass. Hvis jeg gir deg alt du vil ha, vil du da bli glad? Vil du da bli glad? Og hvis jeg lover å være snill, jeg skal gjøre alt jeg kan og akkurat det du vil. Jeg skal levere inn alt til 7. Vil du like meg du? Vil du få nye tro? Du sitter der og du smiler så flott. Du sier jeg skal i land, og at jeg må ha det så godt. Men jeg sier jeg akkurat nå i gang med turen min. Men du sier ikke faen, for jeg har ødelagt turen din. Kom an, jo hvis jeg sperrer på hver en plass, jeg fyller ut en sjahår avstand når jeg går på dass. Hvis jeg gir deg alt du vil ha, vil du da bli glad? Vil du da bli glad? Og hvis jeg lover å være snill, jeg skal gjøre alt jeg kan og akkurat det du vil. Jeg skal levere inn alt til 7. Vil du like meg du, for du får nye tro. Yes, takk for oss, takk for oss. Takk til koret. Nå skal de videre til Statfjord C. Veldig flott, takk for det. Tusen takk til dere. Det var veldig bra.